Som kokk har jeg alltid vært opptatt av å bruke hele dyret, og det er nettopp der vi skal gjennom Vestland. Her i Bergen faktisk, så finner vi de første sporene til tamsau, og det beviser jo egentlig bare hvor viktig dette dyret har vært for forvaltningen av den unike og krevende naturen vi har her. Fra høye fjell, djupe daler og enorme skjærgårder. Vi skal hedre sauen med respekt, og gjennom Vestland skal det få smake på denne fantastiske råvaren. Beinfri lårsteik, det er jo et utbeinet lammelår. Vi tar og koker opp 2-3 liter med vatten. Du legger påsen oppi, la den ligge oppi der i 20-30 minutter til steiken er gjennomvarm. Løft den forsiktig ut, klipp hål og spar på den gode steikejusen. Det danner grunnlaget for en god saus. Tørk lett av lammesteiken, og så bruner du den i en varm panne med litt olje. Og du kan godt avslutte med litt friske urter, hvitløk og noen klatter med smør. Det er godt. Ta ditt favorittilbør. Fantastisk med fløtegratinerte poteter, ris, rotgrønnsaker. Skjær fine skiver, og du har en perfekt søndagsmiddag. Velbekomme.